Ja, folkens. Kan det bli bedre enn dette ut på Fanafjorden? Hæ? Se her. Se her, folkens. Her. Speilblank sjø. Skaven på vei innover her. Vet ikke om dere ser han. Han går nesten hit med vannflaten. Svart, vet dere. Men se her. Vi ser jo ikke forskjell på land og på sjø. Helt nydelig var det i dag. Sånn ser det ut her ute på innerst i Fanafjorden i dag. Ja, dette var flott. Dette er jo det vi kaller en lise for sjelen, å kunne komme ut her og nyte denne fantastiske fjorden. Det er akkurat så du føler at du kan bare skritte rett ut av båtripen og så gå på vannet. Det er folk som har klart før meg, men jeg tror ikke jeg gidder å forsøke, men det var akkurat et stuegulv ute på her i dag. Helt fantastisk. Jeg skal bare hive ut en enkel tegn i dag for å se. Jeg har ikke vært så ivrig å gjøre akkurat på det, men vi får se. Prøve meg på en, det er så masse ut på her. Men sånn er det, folkens. Jeg vil nå bare dele dette fantastiske synet med dere til å altså se dette fantastiske panoramaet her innerst i Fanafjorden med Fanahammeren innerst der og Fanakrå og fossen der borte og Saganeset og se utover her rød. Det ligger jo helt fantastisk. Kjempegreier. Vi snakkes, folkens. Ja, det var så flott i dag at vi prøver oss like godt på et sniksnøre. Jeg bare satt det på 30 meter i dag. Det pleier jeg aldri å gjøre. Men kanskje det hjelper. Det er nærmest bare på gøy dette. Et eksperiment. Det pleier å være på mellom 50 og 70 meter. Men nå skal vi se. Du ser det, det klarer seg fint kjøl. Ta på makrell på alle seks anglene, lodd i botten. Og så ligger du utpå, og så går det rundt helt annet botten. Og det gjorde han der. Og da står alle anglene rett opp i sjøen. Veldig bra. Så kan vi ta oss en liten runde på fjorden. Vi i mellomtiden nyter dette. Flott det vær. Ja, se her, folkens. Veldig bra. Det var mye heger i fjorden her i dag. Her sitter en ham på der. Vi er noen tålmodige fisker. Det var ikke der, det var der. Der sitter han midt i bildet. Og de fisker, og de sitter i timesvis dønn i ro. Og plutselig så kjører de hoven ned i, og så har de en liten fisk. Det er fint å gå sånn og tuttle på sånne fine dager. Nå har vi Melkeviken rett inn der. Og den er jo helt forandret i forhold til hva han egentlig var. Melkeviken, jo, det heter han fordi at det var masse kyr som gikk på beite der nede. Før denne der veien kom ned, for den eksisterte ikke den gangen. Og så var det en steingard som gikk bak der. Stranden, den gikk 50 meter lenger inn. Og det var helt annerledes enn det var i dag. Og der kom en fin elv ned, ovenifra Pålamyren. Og fra altså Stavoldskjøddene som lå innpå der. Og den kom da ned inn i bukten der. Og der inne melket de kyrene. Der kom de ned med hest og kjerre. Og budeien var med fra jordbruksskolen. Og gården tidligere, før det ble jordbruksskolen. Og så ble melken satt i kjøling i store spann. Tønner, de hadde jo sånne laggete tønner, tretønner den gangen. Det var noen flotte kulper inne i Melkeviken der, som de der melkespanene sto. Det husker jeg til og med jeg som guttunge, når vi var nede der i 50-årene og skulle bade, så sto det store melkespan nede i de der hølene nede i elven der. Sammen med ørreten. Ja da, det var en nydelig tid og en nydelig plass. Og jeg har ondt i hjertet når jeg ser hva de har rasert og ødelagt i forhold til hva det var. Så kommer vi inn her i Bjørvika, eller Bjørgvika, som det kanskje heter. Men Bjørvika er vel kanskje det de sier. Men jeg tror det kommer av Bjørgvika.
Men her er jo nå Hordamuseet holder til, og før det så var det vikingene som holdt til her. For her inne var en stort samfunn ut av vikinger i grunn i hele dette området her. Då. Og der er en del graver inne der ut av vikinger som ligger begravet her. Og de hadde stort naust som de dro opp langskipen i, og de var utrolig godt gjemt inni her. Det var ikke lett å finne på en fiende. Men nå er det Hordamuseet med sine gamle ting og bygninger som de har tatt vare på og restaurert. Så det er jo litt fint det jo. Det er fint å se det litt fra utsiden, for det er som regel bare innsiden vi ser det på. En stor flokk med duer oppi her i dag. Det var ikke så lett å se dem, men de var nå der. Og den gamle butikken som står der, det gamle naustet. Og der fjellskålhuset og alle de gamle husene de har samlet. Inne på bayen her så ligger der en hel flokk med fugleender sannsynligvis. Som koser seg i dette fantastiske været. Snur vi oss da denne veien, så har vi jo da Sten Mølle der. Så er blitt bolig i dag. Det er masse boliger der. Han blir jo bygget om denne fabrikkbygningen til en bolig, eller boligblokk i Gåsøyene, det heter vel gjerne ikke det, men vi kan jo kalle det det. Seilebåter og båter har de her som hører til den der. Så har vi da, vi har jo da selvfølgelig Stenaholmen som ligger der, sant? Så vi har nå tatt massevis av bilder av. Og der inne ligger da Storeviken, der som vi satt ut en tegne i dag. Og så har vi jo da disse her par skjerene, så ligger noe skjer midt ute her, skal vi se. Der ligger et skjer. Det skjeret heter Flataskjeret. Og det hører altså da til i dag Sten jordbruksskole, men den gang Sten Hovedgård. Sten Hovedgård hører også Stenaholmen til, derav Stenaholmen. Fordi at han hører til Sten, altså Sten Hovedgård fra gammelt av. Og så kan vi da gå over fjorden til vi kommer til nå skal vi se, Flataskjer igjen, men bak der ligger Fanaholmen, og den hører da til Fana Prestegård. Der er Fanaholmen fra Fana Prestegård. Og så ligger Flataskjeret midt imellom, men det hører altså til Sten Hovedgård. Og grensen går et sted hen med de naustene der, og den elven som går bak og opp i Ålatretjødene der. På denne siden er det da altså Sten. På andre siden er det da Fana Prestegård. Her på 1600-tallet så, det var jo mye kriging og kniving om rettigheter på sjø. Og de satt jo sildegarn og tjente ganske mye penger på det. Men disse her store gårdene, der går skarven opp, de hadde jo da veldig mye rettigheter på dette her med å sette garn. Og skulle ha lott og så videre, sant? Og det var jo da hvor du festet da, dette garnet ditt henne, som kunne gi deg noen rettigheter. Han her så da eide denne her Sten her, nei, ikke Sten, men han som eide Fana Prestegård, han satt i garn borte i holmen der borte. Og så dro han noten over og festet det her i Flataskjeret. Og da tenkte han det at da kan jeg gå unna dette med å gi noe lott til noen. Men dette her oppdaget jo han her bestyreren på Sten Hovedgård, eller han som eide det. Og han laget en fel av røret, og det ble en svære rettsak om rettighetene. Og det endte jo da med at han måtte faktisk ut med lott til han der som eide Flataskjeret, altså Sten jordbruksskole nå og Sten Hovedgård den gang. Det var masse sånne historier rundt omkring, men det, vi er langt tilbake i tid her da. Men det var langt å strekke, for når de festet helt henne med Fanaholmen, så var det langt tvers over fjorden. Men de ligger fint til, disse her bygningene her, med flott utsikt utover fjorden. Fanahammeren baki der. Det flotte lyset vi fikk i dag. Helt nydelig dag her innerst i Fanafjorden. Når jeg var guttunge om sommeren, så
var disse skjærene fulle av fugler. I dag sitter der en del fugler akkurat på ytterste delen av skjærene. Men den gangen var massevis av terner og tjell og mange av disse fuglene som vi ikke ser så mye av i dag. Og hvis vi kom for nærmt dette skjæret da i hekketiden, så gikk de på vingene og stupte ned for å gi oss grei melding. Hold dere vekk, her er våres hekkeplass. Men se hvor flott dere. Ja, se her, dette kan det bli finere enn dette her. Nydelig. Flataskjæret, folkens. Ja, det er tåken som henger ned over Fanafjellet. Fugler som leker seg her. To kråker. Fantastisk fint. På andre siden her så har vi da Fana kajakklubb som holder til. I de lokale der. Det er jo en aktverdig gammel klubb som har gjort det godt opp igjennom tidene med masse vinnende folk. Masse vinnende konkurranser med gode folk som har vært gode til å padle på. Ivarsen blant annet. Ja, nei, det har vært en fantastisk klubb. De gjør det godt, og de trener og står på etter hatten av for hvor flink de er. Og så har de jo da selvfølgelig disse fantastiske omgivelsene. Ja, ja. Sånn var det i Fanafjorden. Vi må jo selvfølgelig, når vi tutler nå rundt fjordkanten her inne på, eller strandkanten, her inne i fjorden, så må vi jo ta med Fanehammeren. Fanehammeren som liksom var... Altså, det var jo nervesenteret i Fana kommune i mange år. Og det var jo på grunn av at det var sjøveien, så Fanafjorden, det var jo livsnerven inn der. Det huset midt på kajen, det var jo et handelshus, det var jo forretninger og alt mulig. Ellers så var det skomaker og baker, og det var alt det trengte av ting her. Og dampen kom inn til kajen der, og han hadde gått, det var flere stopp innover fjorden her. Og det var en helt fantastisk. Fanafjorden var litt av en livsnerve. I tillegg til at dampbåten og rutebåten og alt foregikk, og det var lensmannskontor på Fanehammeren, det var bank på Fanehammeren. Ja, det var det aller meste. Skole hadde vi oppe i bakken her. Ja, nei, det var en plass som var litt for seg det. Ja, skole var det flere stykker av. Henne i Fossen var det også skole. Han drev skole faktisk. Men han valgte å legge ned den skolen og betalte heller i den andre skolen som lå oppe i Volladal. Sånn at barnet skulle få gå på skole. Han drev jo fabrikk og hadde jo masse familier der på i arbeid. Og de hadde jo barn, og han sørget for at disse fikk utdannelse og kunne gå på skole. Så han hadde en egen skole der inne i Fossen. Så de var noe litt forutseende, disse her karene i sin tid. Men til slutt så altså lå han der ned, og så måtte de gå på skole da, oppe i Volladal. Men her var altså et voldsomt flott og stort samfunn. Fanafjorden var stille og fin i dag, men ikke alle dager, han er sånn. Når været står på det verste rett inn her, så kan det være ganske så heftig. Det er helt sikkert. Og som sagt, Fanaholmen der borte, det er Fana på Estegård. Tønnefabrikk hadde vi inn på der. Den røde bygningen som ligger helt inne der. Der var en gammel tønnefabrikk en gang i tiden. Nei, det har vært det meste her. Og der er det meste enda. Men vi må ned på lagunen i dag for å finne handelssenter. Men etter liksom det var slutt på dammskipstrafikken og rutebiler og andre transportmidler, gjorde det bedre, hurtigere og mer tilgjengelig kanskje rundt om i bygdene, så ble dette samfunnet her nedlagt på den måten at det var ikke samme handelsvirksomheten her. Da ble det nesten som ble hovedsete liksom i Fana, da etter Fanehammeren. Ja, nå er det blitt lagunen, folkens. Sånn er det. Nesten, der er jo ikke så mye igjen av det gamle der heller. Men... Det er det at vi har en annen måte å handle på og drive butikk på i dag. Vi lager svære sentre og samler alt på én plass. Og så må da folket gå i kø der og handle og stumpe i hverandre. Ja da,
Nei, sånn er samfunnet blitt. Om dette er det bedre, jeg tviler sterkt på det. Da hoppet akkurat kjøretten foran båten her. Akkurat nedpå her. Da var det ikke mobilen oppe. Her ligger det tegnet her. Vi har skraven og sitter på stolpen og speider vilt eller helt, og så tenker han fuck, at når han er i den båten her, hva gjør han nå? Er han etter meg, eller skal jeg ta og sitte? Skal jeg tørre det? Han sitter der, de er voldsom vare, de der skavene, så jeg er ikke så overbevist om at han sitter så lenge. Men fine fugler de det der. Men det er blitt en sånn skarveplass, det der å ha den der. Da hadde vi litt mye zoom på her. Ja, flyger en måse. Der foran, han stolte ikke mer på meg nå. Se hvor fint han krysser fjorden her. Ja, ja, vi får avslutte med denne fine Fanafjorden i et nydelig kveldslys. Se her helt ytterst i Korsfjordene. Sol kommer gjennom en stripe i skydekkene. Nydelig fint. Ja, nei, dette var en vakker og fin ettermiddag. Ha det godt, folkens. Ja, folkens. En liten tur ut på fjorden igjen i dag. Se om det var noe i snikksnøret. Vi satt ut et snikksnør i går, og da skal vi se om det var noe hjelp i. Det var litt sent ute i går, så jeg fikk ikke, altså jeg gadd ikke vente, for da ble det så mørkt, så tenkte jeg det får bare stå over natten. Egentlig litt lenge å stå for et snikksnør, men vi skal se hvordan det er. Hegre her fremdeles og venter på oss. Denne nydelige, mystiske fugl som er var, så bare det. Gråhegren. Her er massevis ut av dem nå i fjorden. Nå er det disse ungfuglene fra årets kull, og også disse gamle fuglene som er veldig mye varere enn disse her unge. De unge, de avventer litt, mens de gamle, de flyr. De tar ingen sjans. Men nå skal vi se på sniksnøret, så vi har stående her borte. Ikke det der, ikke den der, men den der skal vi se. Ikke sikker på om det er noe. Jeg satte bare på 30 meter for å se om det var mulig å få en torsk, for de går rundt nå. 30 meter er kanskje for djupt. En ting er helt sikkert, at det nøkker godt. Etter nøkkingen å dømme, så er det noe stort noe. Men vi får se, folkens. Det er ikke rart det var tungt. Det er en svær skate. Han er noen kilo, den der, ja. Den der var stor, den. Ja, vi får få han opp i båten. Ja, det var en skikkelig piggskate, og den er stor også, den. Den er temmelig så svær, ja. Så vi måler den. Han er i hvert fall 60 cm mellom vingespissene. Faktisk 65, nå skal du se. Hvis vi tar ut meterstokken helt. Ja, han er 69 cm mellom vingespissene. Og det er ganske mye. Og så skal vi se på vekten. Hvor tung kan han være, denne gutten? Han er nok ganske tung, men hvordan får vi veid han? Han er nesten 10 kilo. Nesten 10 kilo.
Så jeg kjente det var tungt å dra, ja. Men det var jo ikke akkurat en skate jeg ønsket meg i dag. Vi får se om vi klarer å få angel ut av den. Så har de masse pigger, de der røyvene der, så det vær litt forsiktig med de da. De kan slå deg ganske kraftig med de piggene der. Men til å få av denne her er ikke så godt. Vi får se. Ja, måtte dessverre ta livet av denne flotte skatten. Jeg liker det egentlig ikke, fordi at sånn matmessig sett så er det ikke så mye å ta vare på. De der vingene, de er jo greie nok, men det er ikke noen matressurs for meg, fordi at jeg føler, eller vet, at disse fiskene her, de gjør en mye bedre jobb i sjøen enn de er matnyttige for oss mennesker. Der er litt grann mat på de der vingene der, men det er jevngodt med ingenting. Så, sånn sett så kan du si at når disse her slippes ut igjen, så er det jo bunnfisker. Vi kan jo se på undersiden her hvor brun han er av at han ligger nede i mudderet, nede på sjøen. Nede på bunnen av sjøen. Jeg plukket ut en hel makrell i han. Så de eter altså ganske mye. De tar altså en hel makrell. Hvordan de klarer å fange den de der, det skjønner jeg ikke. Men allikevel, når han går ned på bunnen denne, så virvler han opp veldig mye partikler og ting og tang, så er veldig godt for miljøet i sjøen. Og også for andre dyr, bunndyr, som lever nede, som også gjør seg nytte ut av det som denne her virvler opp når han går og slår med de store vingene sine. Det er jo en nydelig fisk, en fantastisk fisk å høre til disse rockefamiliene. Dette her, det er en piggskate. Hele halen er full i pigger. Du har også den andre som heter kloskate. Den har en sånn sakseformet haleparti bak. En annen ting, de går opp til overflaten og driter ofte disse her. Og det er også veldig godt. Den driten er god for miljøet faktisk på sjøen også. Så han gjør egentlig en veldig god jobb på sjøen denne her. Nå kommer måsen her, for nå er jeg sikker på at det skal være en god bit til han nå. Og nå skal jeg hive ut denne makrelen som jeg fant nede, ja. Så har vi de. Vi ser her piggskate, for det at den er full i pigger. Så pass dere for de der, du kan få noen stygge sår ut av de. Han slår med halen. Og dermed så er de der piggene fryktelig skarpe. Så dette her er ikke noe fisk som jeg tar vare på. Jeg tar ikke de vingene engang, for det er mye arbeid å skjære det ut, og du får ikke så mye igjen for det egentlig. Så nå hiver vi denne ned på båten, og så får rett og slett krabben masse god mat. Denne her gir mat til masse dyr nede på bunnen her. Han ligger her og blinker med øynene og liv i han enda, men han er død, for jeg har skjert han opp alle veier. Men i seiglivet til jævla disse her. Det var noe stygt ord å si jævla, for det er det ikke. Men altså, piggskate, vingene er brukende. Men dessverre, den går til sjøs igjen. Men 10 kilo var han altså. Det er tungt. Der gikk han uti. Da går han ned til båtens, og der blir han spist av krabber og hummer og mye annet. Ja, sånn er det. Den enes død, den andres brød. Ja, nå skal vi se om vi finner en måse som vil ha skatemakrell. Så her kommer de, med en gang, de skal få en til, de skal få den også. Se her dere. Måsen trenger hjelp, ser du, den trenger mat. Det er faktisk blitt en truet art, tror det eller ei, men det er jo. Så var det, folkens. Vi sitter sniksnur ut igjen, vi bare angler opp igjen. Ja,
ikke vet jeg om dette virker, men nå har vi nå hevet ut i en snigsnøre en gang til her inne i Fanafjorden. Så får vi se om det var noe hjelp i. Flott var det i alle fall i dag også. Nå skal vi hive ut en krabbetegn og skal vi se hva det blir ut av det. Ja, der var vi igjen, folkens. Nå er det litt ettermiddag på andre dagen. Og da skal vi hive ut en torskerus i dag. Precis jeg pleier å si. Jeg vet ikke om det er noe hjelp i, men han fisker ingen torsk så lenge han ligger på land. Så nå skal vi ta en økt her borte med Vågsholmene og se hvordan han blir der når han har stått noen dager. Vi ser jo det at denne her, vår venn Hegren, den står nå her og venter på oss fremdeles. Fantastisk. Jeg liker de fuglene så godt. Jeg har tatt massevis av fine bilder av dem. Men nå skal vi prøve hvordan det vil bli å være denne stå ute noen dager. Da har vi fått den på. Viktig, dere, at lodd et stykke fra blåsen, sånn at dere er sikre på at tauet, det står rett ned i forhold til blåsen. Og nå står han fint inn på bajen her. Kan torsken komme begge veier, treffe ledegarnet og forhåpentligvis gå i en av endene på rusen. Så får vi se. Nå kan han bare stå noen dager. Luddig fiskemetode er det da. Så må vi over fjorden her, og så trekke snikksnøret som vi tar tidligere i dag. Der er håp i et hengende snøre, folkens. Jeg har stått nå i knappe 4 timer. Ja, da har vi snikken rett foran båten her. Skal vi se om det i det hele tatt har vært noe. Jeg er ikke så sikker. Men, som sagt, håp i et hengende snøre, folkens. Jeg kan ikke kjenne noe, så det kjennes ikke ut som det er noe. Men vi kan bli lurt. Jeg kan kjenne at det napper. Så vi får se, men det er 70 meter ned, så vi har litt tid enda. Jeg kan bare si at det var noe jævlig svært på oss. Det sprellet og dundret og dro. Og nå røk hele greien. Så det var noe fryktelig tungt noe. Det var synd. Her er snøret. Det er altså røk. Det røk helt nede her. Det var fryktelig tungt altså. Jeg tok det av teinehaleren for å se om jeg tok det bedre med nevene. Men klarte altså, det nøkket og slet og dro, og det var altså så sterkt at når jeg tok i det kunne, så gikk det nedover. Jeg skulle heller sluppe han sikkert og forsøkt å trøtte det ut. Men hva er det beist som har vært på der? Ja, det lurer jeg jaggen meg på oss. Ja, det var noen svære greier. Det tragiske med det er jo det at han nå har, han har sikkert hengt på øverste angel, for det var den som røk. Og da drar han, men enten har det vært en eller flere ting på. Og da drar han jo rundt på 6 angler, og det er jo veldig tragisk. Men det får jeg ikke gjort noe med. Dessverre, fryktelig dumt. Men det har vært noe kjempesvært noe, en stor lang, eller jeg aner ikke. Jeg har aldri fått noe så tungt på kroken som det der også. Sånn er det. Vi får nyte kveld. Jeg hadde ikke min villeste fantasi trodd at det skulle ryke. Det hadde jeg virkelig ikke trodd, altså. Men hjelpe meg så sterkt denne der var, altså. Hva det nå har vært, jeg aner ikke. Åh, det er irriterende. Men sånn er det, folkens. Jeg tenkte på det. Og jeg gikk innover noe, så tenkte jeg, kan det ha vært en havål, er det der? En svær, det må ha vært noe alvorlig svær, med kjempekrefter. For jeg, hele min fiskekar, jeg har aldri kjent noe så tungt på kroken. Og det var ikke noe som ikke var fisk, for det nøkket og ga pedal, altså. Det var helt sinnssykt hvor sterkt det var. Og spillet sleit med å dra det opp, altså. Det kjempet på og dro nedover igjen. Det ruste faktisk spillet. Nå er det noe litt tynt gutt, men allikevel, jeg tok det av for å kjenne på med nevne, og jeg har klart ikke å holde det, altså. Men det skulle jo bare sluppe det. Men hvis det var en havål, så er jeg like glad for den, ville jeg ikke hatt opp i båten. Men det var bare litt tanker. Det kan ha vært en svær lange, og havål og bråsmål, hva som helst, men det var noe stort. Noe virkelig stort. Så
Så det var litt spennende det jo, men synd at det nå dyret går rundt med kroker i kjeften da, dessverre. Ja, ja. Ha det godt, folkens. Dette var en liten rapport fra Fannafjorden i dag.